Jeg må bare drekke meg til litt mot først. Jeg sitter for meg selv med en påse med øl og er kvalm, syk og svett. Slik som de vet er ikke lett. Bare jeg kunne si at jeg er glad i deg. Nei, dette var tamme saker. Skal det bli noe fræs, så får han vel heller drekke. Hembrent i kveld, hembrent i kveld, aha. Men hvordan skal jeg komme meg på denne festen? Skal jeg gå, eller skal jeg kjøre traktor med henger? Over åker og enger. Fordelen med å kjøre er jo at det går fort, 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 fort. Jeg bare har motor nå. Eller nei, jeg drøkker jeg. Og da kommer kanskje purken med blå lys. De kjører bak meg i bil, og da må jeg spikre faller. Jeg går på festen, jeg. Ja. Kan du flytte deg?